til växande antisemitism atter nu. Det kom upp på jøkken Hitler. Det bygger av godsevnoktan. Det bygger av darwinismo. Og til Guds hætur. Til evnoktan av öllum som Bibelen sier. God gav Abraham og hans avkommaren, Abraham, Isak og Jakob. Ja. Og Jakob ble Israel, og så åtte han 12 syner. Han gav tøymon landi ever. Israel, jødaner øya, Israel ever. Og til størsta tekin, størsta profeti, og nudjar tøy, til at Israel kommer atter til sitt land, og bosettest her, og ta i jødane komme atter her, ta vær, her så du nekker nomader her som kallar seg palestinensarar. Egentlig det bare filistarar, det ikke anna. Palestinensarar filistarar. Det omgående vil folk, omgående vil en tjau, det arabarar, det sånn rest, det partvis jordanarar, partvis syriarar, det ikke ått utskilt folk, det bare arabarar. Det øye ikke Israel. Jødaner øye Israel, og jødaner Guds utvalda folk av Abrahams, Isaks og Jakobs att. Herfra kom Jesus. Atler som har skrivet i Bibelen var jødar. Atler. At han og Abraham altså. Sjående var Adam og Noah og tar var Aron og Abraham. Moses øysene. Nei, ikke Moses, nei. Men nei, et menneske antisemitist? Kom jeg kjenne et menneske og ta visse til antisemitist? Så vil jeg ikke være kjent vidt det. Jeg har omgående møtt der. Jeg har omgående møtt der. Til lukka mye så fitter du erst. Og fitter du reagerer til nekka som helst. Det mer lukka fort. Og all tid som tar så ytterlig om jødene det gjør det at djevelen arbeider jøkken det kun, og til du fotler liggen, at det liggen som du snakker om. Og det er alt fra at man evnokter jødatøyningene under 17. hønsbardeia, til at man evnokter til at nekker til som øyde jøde. Det har vi også sett. Det er evnokter til at jødene overhører til. Så at det er alt liggen, at det er alt kopp og høtte. Hvis jeg ønsker jød til, hva så som øyde jødatøyning? Men her er noe til som øyde jøde. Tar over til i 2000 år, spjatter ut om Atlanheim. Og i Kvørsund landet, og i Brettlandet, Spania, Pollandet, Russlandet, øld. Her har her etskilt og tjaunar, så imso tjaunar har identifisera folk sånne mittlun som jødar, hatter jødar. Tar genga vi baugarutlun, tar av hatt, tar av lenga kapur og alt det til jødar. Og tar trygg av Israels god Jehova. Sjåvan det her falslære mittel jødan, as du vorst, som slett ikke fylgja Moselev, eller slett ikke fylgja Gamla testamentet. Her forsøren, her jødar som satanister òsne. Altså, jødane ikke. Det vet vi vel, hvis vi leser Gamla testamentet. Det er ikke endelig bedre enn noen annen folk, men det Guds utvalgte folk, og det skulle alle være frelster. God og løyter atter, giv dem land i atter, det ikke frelster enn. Vi vet når det skulle bli frelster. Det tar Jesus kommer atter, og han viser dem hendersynar, og da skjøtja svaren i hans hånden. Da skulle alle vende om etter øynene deg, og alle attene skulle gråta og vene iver han. Som iver løyvlat hins øyneste sonar. Som det stendet til Zakaria 12. Det snedet av suttja folk heter jødene og så nekk med jødene, men man har sånn folk ikke sier 8 år med muslimon. Jeg halde ikke man skal heta nekran
Men skulle det het, altså, atlet det heta nekran, så forstand ikke hvor det ikke heta og sverste ut og tås ytlo muslimaner. Men det gjør det slett ikke. Nei, jeg har ankan vin som antisemitter. Ikke ein. Ikke ein. Den anden som får folk til at avnokta jødatøyningsna holocaust. Altså, ta da jo, ta var driftner 6 millioner jødar under jødatøyningsna. 6 millioner. Og så sier så lignarne, nei, det var ikke 6 millioner, det var bare 1 million. Og at den liggen som er vært oppfunnet lengt av æren, man hørte da snakka, det tale 6 millioner hørte man nevnt i Tyskland, og æren jødatøyningen hendte, til å si at jødene har funnet på at det tale her, og hadde en planer tja sionisten for å få at han høymene takka sintus, at han mulig ligner og i endalesa baner. Som om jødene for å si at det, og så at han vera tunter, det kan du ikke vite. Og du sier ikke til æren du selv skal tunnast, eller tutt folk skal tunnast, det gjør man ikke. At det fullt i liggende dette. Det dette. Nå er det tunntost 6 millioner jøder, og det gjør løyt i uras nær, vet du hvor? Den anden som ferdig til å gjøre løyt i uras nær, og til å ligge om at her, han gjør det for at man skal bagatellisere det, at det hender ikke. Vet du hvor? Tog at den anden som taler ut om han vil slippe gjøre det atter. Han vil gjøre det atter. Tog ryser, tog kommer han da liggende fram, og alle som liggende om jødene samstundet som nytt jødehatter kommer opp, hvor tog at djevelen gjør seg til røyere for å røyne tøyne, forkomme jødenen atter. Han forholder at han høymen mot Israel. Hvor vil djevelen til? Tog at djevelen kjenner profetiene. Han var jo til at da Jesus kommer atter, så kommer han ned til Jerusalem, gonger inn i det enderbygda tempelet, Jøkken Ester dittnar her, og søgner her for falske søgnen, og de skulle spørre han, hva det for svar som døver i hånden til henne? Og han skal si at de som fikk i huset i Ostvina møyna. Ja. Tog heter djevelen jødene her. Til hvis jødene slett ikke til, så kunne profetien slett ikke gå opp, og så kan ikke tusener ikke bliva. Til Jesus skal rydja ut fra Jerusalem, stenen som kallas av Bibelen, stavur hins mikla kong. Så ta mikla kongeren til Jesus. Til Jesus. Ja. Det er det som er. Nei, så trygg vi oss ikke. Fylg oss ikke. Lurst ikke etter oss nær. Les deg av Bibelen i Jesu navn. Og elsk jødene.